plutselig er det der. Øyeblikket som avgjør. Øyeblikket du har jobbet for. Når det du har gjort, og det som kommer, møtes. Øyeblikket som er ditt. Som gjør at du holder på. Øyeblikk som er små. Eller øyeblikk som er store. De som forandrer alt. I 25 år har NHO jobbet for næringslivet. Fordi gode bedrifter er grunnlaget for et godt samfunn. Der du kan finne ditt øyeblikk. Uansett hvilket det er.